Ja, hei og velkommen til en ny utgave av Lyn Nett-TV. Dette en fin dag for oss som holder med Lyn. Det var juniorene vant fortjent på lørdag mot Stabæk og norgesmestre. Og i går så tok A-laget ett poeng mot plasserte Trønder i Trondheim. Og gratulerer med ett poeng. Takk, Asmia. Du fornøyd med ett poeng mot Trondheim og Rosenborg? Ja, jeg jo fornøyd da, utenfor kampen sånn som de spilte. Men vi såpass frekke i Lyn at vi forlanger tre poeng hver gang vi spiller. Så vi gikk på tre poeng, vi fikk ett. Fornøyd med det. Neste gang så tar vi tre. Hvor mange flere poeng trenger vi for å beholde plassen i tippeligaen? Jeg vet ikke, altså, vi må vel ha tre poeng til, tenker jeg. Det ser jo bra ut. Alle lagene bak oss driter seg ut, og vi gjør jobben. Vi har Moss hjemme neste kamp, så vi får ta den. Så jeg tenker at det holder. Du kom inn like før slutten i går, og hva var ditt bidrag i kampen? Først og fremst at jeg skulle stoppe høyres, eller være med og tette igjen mer på høyresiden, for de kom veldig lett til der Johan begynte å bli sliten. Og, så jeg fikk egentlig en, liksom jeg skulle inn og prøve å være god defensivt og bidra der. Mm. Så det var det hovedet. Det var ikke så mye. Jeg fikk beskjed om å holde mye igjen og ikke gå så mye fremover. Så er det Anders som spør. Han leste Bergens Tidende for noen uker siden. Du var aktuell som spisserstatter for Azar Karadas. Din kommentar til det? Ja, det har jeg ikke hørt noen ting om. Et år igjen har jeg kontakt med Lyn. Trives bra. Jeg er jo fra Bergen da. Brann er sikkert et fint lag å spille for. Så lenge jeg ikke har hørt noe, så kan jeg ikke, altså, jeg tror ikke det, men får se. Ja. Så er det Anders som har et spørsmål til her. Fortjener du mer spilletid? Ja. Og hvorfor det? Jeg er god nok til å spille. Ja, da har vi et påfølgende spørsmål. Det er Lars som spør. Du har blitt foreslått av Lyn-supporterne som best uten ballkonkurransen. Hva synes du om det? Under Vidar så var jeg nok sånn, kanskje best uten ball. Men når Stuart har kommet så føler jeg at jeg har lært mye av at jeg har andre kvaliteter enn akkurat duellspill og de tingene. Og så akkurat nå så føler jeg ikke det, men under Vidar så følte jeg at det kanskje stemte litt. Så er det Lena som spør her. Hva gjør du utenom fotballen, og har du dame? Utenom fotball så jobber jeg når jeg har tid som lærervikar på Grünerløkka barneskole. Og det er utrolig gøy å jobbe med å prøve å utvikle små barn. Dame har jeg ikke, nei. Ifølge gutter på laget så regner jeg med at jeg aldri får dame. Så sånn er det. Det er kanskje fordi du har bergenser. Tøft i toppen. Ja. Hva har du gjort for å bli så god, spør Martin. Jeg trodde ikke jeg var så god, men jeg har Jeg trodde ikke jeg heller. Nei. Nei, altså, jeg er jo ikke det største balltalentet i som du finner i Norge, da. Så jeg må kompensere på andre ting for å holde nivået. Det er knall av jobbing hele veien. Jeg kan ikke tillate meg å slippe meg ned 10%, 20% på trening og sånn, for da faller jeg igjennom på det nivået her. Mm. Så jeg er en gråstein i Lyn. Jeg tror faktisk ikke jeg hadde vært noe bedre, liksom fremhøyt når du må spesielt bedre i et middels tredjedivisjonslag eller middels andredivisjonslag for den saks skyld, enn jeg gjør for eksempel i tippeliga nå. Det er fordi at jeg ikke er enig, ikke noen sånn dominerende spiller, jeg er bare der, så gjør jobben. Og det er, vi må ha noen av de i Lyn, og heldigvis er det meg. Foreløpig. Så, ja. Så er det Erik som spør, disse bøttene og spannene du pleier å score, hvorfor står ikke de på Ullevål? Nei, jeg lurer på, jeg, liksom, dere synger denne hele tiden, men altså, dere må jo sette dem frem med mål, da, så jeg kan putte dem oppi der. Da. Altså, for
Så dere er supporterne? Ja, jeg synes det er litt deres feil også. Ja. Erik, der hører du. Hører du hvordan dette er deres feil? Det er liksom litt Oslo-greier der inne. Deres feil med meg. Så Refersen spør, hva det viktigste med tanke på neste sesong? Det viktigste er at vi vet hvor vi er neste år, selvfølgelig. At vi er i tippeligaen. Og at vi får spillerstall klar tidlig. At vi vet hva vi har. Få inn erstattere for de som eventuelt ikke blir med videre. Og ikke få inn, hva skal jeg si, folk bare, selvfølgelig unge gode spillere, ja. Fra det NTG-juniorlaget som har gjort det så bra. Selvfølgelig noen derfra. Men også at vi får inn kvalitet som hever laget. Så passer det systemet Stuart vil ha. Som ikke liksom... ja, altså som er 4-4-2-spillere som vi skal spille neste år. Så det blir viktig at vi får på plass det tidlig. Så det Trond som spør, hvorfor sliter Lyn ikke i bunnstriden neste år? Nå har Frode forresten gått ned fra tærne og ned på... Fordi at... fordi at vi har fått inn da... spillere som passer i systemet, og vi får kjørt de spillere som er her, enda mer sammen som et lag. Du ser, altså... Hvis du ser på kampene vi har spilt da, Brann, Stabæk, veldig bra kollektiv jobb. Alle jobber for hverandre, og da vinner vi matcher. Så har vi da... Molde og Viking som da tror at vi skal liksom gå inn der og løpe med å spille ball og uten å jobbe knallhardt, og da driter vi oss ut. Så det at vi klarer å holde et stabilt nivå hele veien, trene knallhardt hver dag, det eneste som hjelper. Vi ser på Lillestrøm i år, trener mest og er best. Så det Jalla van Balla som spør. Er det sant at du får mer oppmerksomhet fra damene i Bergen for å være lynspill enn damene i Oslo? Altså, jeg kan ikke si det. Det er bare noe som jeg har sagt. Altså, jeg er jævla tøff i Trinidad, liksom at jeg damer. Og det er ikke så mye damer, det er det ene. Jeg er veldig beskjeden oppe på de områdene der. Og de som kjenner meg godt, de vet det. At jeg egentlig sitter mye hjemme. Er veldig ordentlig, og er en trofast snill gutt. Og for det andre så er det det at det med damer i Bergen, det er jo... Altså, jeg kan si at det er på grunn av at det er lyn, men det er jo ikke, selvfølgelig ikke det. Sant? Det er jo fordi jeg har jobbet ute i bransjen her, og kjenner de fleste der. Så... damene som jeg kjenner i Bergen, de kjenner jeg fordi jeg er fra ute i bransjen. Og i Oslo så er det jo ingen som kjenner lyn. Det er jo begredelig også. Det er trist å gå på byen sånn at nesten. Så jeg er jo aldri på byen heller. Nei, men du kunne jo gått på byen med lyndrakt. Eller har folk tatt deg på support? Jeg har prøvd med en sånn her lynpinne da. Jeg har lynpinne på greier da. Og så gikk jeg med det der mot stopp rasismen og kortet da. Men som de fleste, de som har sett det bildet der, så det funker jævlig dårlig. Ja. Så. Ja, ja. Det var Frode Birkeland. Vi fikk opplært en del ting. Neste mandag er en ny spiller ut, og vi håper at du sender inn spørsmål til velkommen da. Så stopp oss og ses vi her. Hei også.